Jeg heter Morten Svindal. Jeg er guide ved Oscarsborg festningsmuseet. Nå står vi på Seiersten, like ved kjente Veisvingbatteriet, og ser ut mot Kaholmene hvor hovedfortet ligger. Festningen, Oscarsborg festning, er mest kjent for hva som skjedde i 1940. Det ikke så veldig mange er klar over, er at allerede da så var det jo egentlig museumsgjenstand. Den har en historie som går langt tilbake, og faktisk har Kaholmene en militær historie fra før det ble kalt Oscarsborg i 1855 med kongelig resolusjon. Så vi vet, fra først så vet vi at det første vi hører om historien, det er fra 18. januar 1628. Da ble det utgitt et direktiv av kong Kristian 4. Det direktivet blir sett på som starten på den norske hæren. Så hvert år 18. januar så regner hæren at de da har sin årsdag. Det som ikke er så kjent, er at i dette direktivet så stod det også at det slikste vil vi at strandvakt og båle på de fornemste og farligste steder flittig skulle anordnes. Så og blokkhuset med stykker eller kanoner og tilbehørlig besetning på innløpet ved Trondheim, Bergen, Marstrand, Kristiania og andre. Så dette direktivet var også egentlig starten for kystartilleriet. Man bygde disse blokkhusene ved innløp til disse havnebyene, og man bygde altså strandvakter og bål som man kunne signalisere at fienden kom. Det skjedde ikke noe i 1628. Det tok litt tid, men det var først i 1641 at kongen ga beskjed om at det skal bygges et blokkhus mellom Drabakken og Sand. Altså Drabakken var jo da gamle Drøbak. Dette blokkhuset det ble da bygd først i 1643, når man kom til en konflikt med Sverige. Det var den såkalte Hannibal-striden, hvor Hannibal Sehested, den danske kongens stedfortreder i Kristiania, han kom i konflikt med danskene. Da bygde man dette blokkhuset her nede. Og da så Sydkaholmen litt annerledes ut. Hele den volden som ligger foran hovedfortet her, den er jo kunstig og lagt opp senere. Så det var mye flatere på sydspissen, og det var sannsynligvis der dette batteriet lå. Det var et kanonbatteri i dette blokkhuset, og det blokkhuset hadde antagelig 5 til 8 kanoner. Det var det man kalte for hele kanoner. De var datidens 10 pund, altså 10,5 cm, relativt små kanoner. Du kunne skyte da 4-5 kilos kuler. Og antagelig var 1 til 2 av disse kanonene rettet rett sydover, og så var det 2 til 3 rettet mot det østre løpet, og 2 til 3 mot det østre løpet. De kanonene ble stående der, vi vet ikke, ser ikke noen rester av det. Det eneste dokumentasjon vi har på at det virkelig ble bygget, det var at i 1644 kom det en klage fra de lokale bøndene. De klagde på at de fikk krigsskatt når de allerede hadde anskaffet tømmer til blokkhuset ved Drøbak. Så blokkhuset var altså bygget i 1644. Vi vet heller ikke hvor lenge det sto. Det sto sannsynligvis ut mot 1660-tallet. Men som sagt, i dag finnes det fortsatt ikke noe rester av det. Det kom heller aldri i strid under Hannibal-striden. Så det ble liggende i fred og etter hvert tatt ned, og kanonene ble antagelig tatt inn til Akershus igjen.